Barnehage nummer tre. Ja, nå får jeg begynne å jobbe på barnehagen igjen, da. Hei, du. Hva er det du driver med? Jeg tar sprittusj på veggen. Fy deg. Huff a meg. Hei. Jeg roter i putene, jeg. Hæ? Jeg roter i putene? Ja vel? Jeg er vaffel, jeg. Nei, du skal ikke spise vafler. Ja, men jeg er vaffel. Det blåser jeg. Jeg kaster kjeks på gulvet. Nei, vet du hva? Jeg spiser bare salat, ja. Det er greit. Alla. Nei. Legg fra deg telefon. Ja, men, nei! Vent. Jeg vil bare fange den på. Nei, du skal ikke spille Pokémon her inne. Ja, men nei. For meg igjen. Det var en sjelden Pokémon. Det blåser jeg. Jeg er ikke interessert. Hei. Vil du ta en kaffe? Ja, du skal vaske deg på henne. Nei, men... filleren. Jeg røker i barnehagen, jeg. Nei, det er ikke lov. Hei. Ja, gå og ta det. Nei, men... Hva? Jeg er sulten. Ja, men det er ikke mat nå. Jeg er sulten. Nei. Hjelp meg. Har du sett veska mi? Dette er barnehagen. Hæ? Hva? Hæ? Ja. Nei, vet du hva? Nå holder jeg. Ja. Har du noe solsikkerfrø? Ja, du skal gå og ville middag. Nei, men slipp meg da. Nei, jeg herper bordet. Jeg. Nei, vet du hva? Så kaster jeg brød på deg. Gå inn opp. Her kommer Ole Brom! En liten bjørn i pumpebjørn. Og, vet du hva jeg gjør? Nei. Jeg sloter en jente. Hva er det du sier for noe? Han kaster sjamp på meg. Nei, vet du hva? Da tar jeg leketraktor ned i munnen. Jeg spiser plastikk, det er ikke bra. Da. Hva er det du driver med? Jeg kaster sand på deg. Nei, da sitter du igjen. Ja, men... sparker meg rumpa. Det er vetemel i øyet på deg. Jeg ser ingenting, jeg. Nei, nå kommer det. Ja, men din gnom! Jeg er ikke gnom. Jeg kaster eple på vinduet. Nei. Fy deg. Vi forurenser kjøleskapet. Nei, fint. Unnskyld meg. Nei. Mulig. Hva mener? Unnskyld meg, altså. Ok. Nei. Amen. Jeg ler så fælt, jeg. Åja. Ja. Oi. Ja. Det var litt av natt. Det var det, Elton. Hei. Nei, vet du hva? Du skal bare gå over. Å, fy, jeg bæsjer på meg. Nei, da skal du gå og tørke deg. Hei! Huffa meg. Jeg er sur. Ja, det kan ikke jeg hjelpe deg med noen, det. Hæ? Hei. Jeg er snill, jeg. Ja, det er greit. Nei, jeg kaster veggen på veggen. Nei, hva er dette her for noe? Kaster. Og si det igjen. Hæ? Si det igjen. Jeg kaster veggen på veggen. Hvordan skal du gjøre det? Ja, det var et godt spørsmål. Du kan ikke kaste en vegg på en vegg. Nei, det går jo ikke. Jeg leker med selvspillet. Ja, det er greit. Nei, det går ikke din kakelak. Hei! Vi er litt kladdende. Det kan ikke jeg gjøre det med. Nei. Åja, du, jeg kom med en elev her. Han har vært slem. Jeg har tatt sko og feil vei, jeg.
Har du gjort det? Jag har inte läggt det på mig. Nej, men... Är du tråkig på... Du har tråkig på håret. Hej! Okej, då ska vi vaska. Då ska vi bada. Nej! Nej, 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 nej. Jag vill inte vaska dig. Vaske, vaske, vaske. Åh, hjälp! Åh, vad blir... Nej, nej, slut! Slut! Slut, inte vaske, vaske. Nej, nej. Nej, hjälp! Hjälp, inte vask mig! Sånn. Og så må vi ta på deg rene klær. Nei, men slitt, sitt stille. Nei, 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 sånn. Sånn, ja, sånn. Nå er det snart ferdig. Nei, men, tje. Sånn, nå er det ren. Å, fy av meg, det var den verste behandlingen jeg har fått. Hæ? Å ja, det er sant det. Ja. Jag vet inte vad det är för nå. Är det Halloween nå? Fjällar nå? Nej, inte gör sån då. Ja men. Hur fan var det alltså? Ja ja. Hej. Vet du vad vi är? Nej. Vi kliner in på i lekrummet. Nej, vet du det var? Inte kult. Jag står på rullebrett. Nej, det är inte lov. Jag börter på folk igen. Hä? Jag börter. Hva for noe? Jeg børte. Ja vel, da kaster jeg klart på deg. Ok, da tar jeg det. Jeg er opptatt i dag. Det er greit. Nå er det bakeren. Fyller. Ja, nå er det bakeriet. Vil du ha pepper? Pepper og salt. Vil du ha makron? Oi. Ja, nå er det meg. Jeg får prøve meg igjen, da. Ja. Sånn, det var det. Ok. Ja, politimester Bastian er en vennlig mann. For nå kommer han der og danser på tærne mine. Man skal ikke kaste en blå fyr på meg, for da det kjenner jeg ikke noe av. For nå synes jeg at appelsinen han er god, så da spiser jeg. Nei! Jeg har lagt en kardemommelov, for nå kommer han der og kliner spagetti på ryggen og jakka mi. Og vet du hva jeg gjør? Nei. Jeg kaster spagetti på Tobias. Nei, hva er det du driver med? Jeg dytter folk. Nei, det får du ikke lov til. Jeg drar med sølen i Tobias i tårn. Nei, men slutt da, plages du Tobias i tårnet. Jeg har Tobias i tårnet. Du har ikke noe her å gjøre, du er i Sabeltan-verden. Nei, men... Åh... Jeg kaster sjømat på veggen. Hæ? Jeg kaster sjømat på deg. Da tar jeg det. Åh, faen meg. Hei. Nei, vet du, du skal ikke gå naken her inne i kardemommen din. Jeg stripper. Det er ikke lov. Jeg danser her på tærne. Det er ikke. Ja, ja. Nei, hunder har ikke... Nei, men hva er det? Hunder har ikke avgang her. Kaller du meg kjøter? Åh, da biter det. Dumme hund. Åja, hei. Her er jeg. Luigi, Selepdek. Unnskyld meg litt, Ronny. Jeg har litt rar i stemmen, ja. Sånn. Ok. Ja. Luigi, Selepdek på Instagram. På Facebook også. Ja vel. Peter har bare litt sånn rar i stemmen, så får jeg unnskyld det. Hæ? Da går jeg. Hæ? Ja, men... Fyller jeg noe? Oi, ja, nei. Ja. Nei, jeg er pipemann. Hvor er det pipemann? Kan jeg løfte det? Hei! Jeg kastet det. Du er oppsagt. Hæ? Du er oppsagt. Den møkka greia der. Ja, ja. Det var noe annet. Blir det blekk i ansiktet? Dressen min nå, fytte katte. Jeg tar deg. Vi er knål og tått, vi. Jeg er påfull, ja. Nei, dere.
Vet du hva jeg gjør? Du glemte å ta på undertøy. Å ja, du tar underbukser på deg. Æsj! Underbukser med tiss på. Er ikke jeg fint? Nå er det 17. mai! Vi har 17. mai. La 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 la. Å kose med damer. Ikke prøv deg på meg. Hæ? Nei, vet du hva? Huffa meg. Her kommer Ole Brom. En liten bjørn i skogen. Tralalalalabo. Jeg heter Ole Brom. Der kommer han der, brillemann. Og tar på meg briller. Her kommer Ole Brom. Og nå kommer krabben og klyper meg. Og det gjør ikke noe. Jeg merker ikke noe. Her kommer Ole Brom. Og nå kommer hun der og tar benmaksprøve på meg. Og det er deilig. Og så tar hun blodprøve. Og nå skal hun operere meg. For nå får du sånn her bedøvelse. Oi, la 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 la. Nei, hva er det du driver med? Jeg er dum i dag. Ja vel. Gå vekk med det. Surrebok. Vi har pollen. Fytte katte. Jeg tok pollen på, jeg. Det var noe annet, jeg. Jeg spiller pyramidespillet lovlig, jeg. Da herper jeg banditten din. Hei! Hva er det du driver med din torpedo? Jeg er ikke torpedo, jeg. Hæ? Hæ? Ja, her er jeg. Jeg er tett i poppen. Hei, vil du være med bade? Å ja, dame. Nei! Gå vekk. Nei, nå er jeg på badeland. Og jeg bokser deg. Nei, det får ikke lov til. Jeg drar til folk, og da tar jeg det. Får ikke være å komme hit med badene med. Oi! Du bomma! Han bomma. Oi! Av! Hei. Nei, æsj da! Jeg tar slim på håret. Da tar jeg tråkke på det. Hjelp! Nå tar meg! Nei. Hva er det du driver med? Ja, hun der plager meg. Ja, men, hva er dette her for noe tull da? Nå skal det være briller. Nei! Du hadde ikke glemt meg. Pikachu! Ja, du skal ha briller. Nei, jeg vil ikke. Hva gjør det sted? Dystegubbe. Hei. Jeg bryr meg ikke. Hæ? Jeg bryr meg fortsatt ikke. Da setter jeg på høydespettledning, og så tar jeg 1000 volt gjennom det. Bryr meg ikke. Hæ? Bryr du deg ikke? Nei. Filleren. Lille gutten. Jeg er ikke gutt. Eller jo, jeg er gutt, ja. Jeg elsker å være frekk, ja. Er du frekk? Jeg er frekk mot deg, ja. Frekk, ass. Jeg kaster egg på vinduet til naboen. Naboen, han er dum. Hva er det du driver med? Kaster du egg på vinduet mitt? Ferdig med egg på deg. Æsj! Eggerøret og klin og gør. Hei. Oi, var det du som kastet egg på blomstene mine, tror jeg? Og det var det, da. Ja, det er meg. Hei! Vil du ha postbit? Vil du ha hamburger? Nei, jeg vil ikke ha drittburgeren din. Hva er det du sier for noe? Da tar jeg posten din og tømmer den utover gulvet. Hei! Du har ikke lov til å snike i posten. Snok! Jeg snoker i posten, ja. Jeg driver og titter i posten til folk, ja. Nei, vet du hva? Det er ikke lov. Men det vil du. Jeg er fra Harry Potter. Jeg leverer masse brev. Ulovlig. Nei, du driver med svarte penger. Ja, jeg har ikke penger, jeg. Ja, det er sant også, ja. Ja. Hei. Hva er du? Jeg er en gås, ja. Jeg legger gullegg. Å, gullegg! Kan jeg få? Nei. Å, filen. Kom på skurt! Jeg sparker til deg! Hva er det du driver med? Jeg vil se rumpa, ja. Da! Ja. Her kommer krabben og klipper deg. Nei, men... Jeg bryr meg ikke, jeg pakker meg inn. Og så skal jeg... Da stikker jeg, ja. Au! Ok, da tar jeg dobørsten i hupet. Æsj, det er mygg på. Æ.
Oi, jamme, jamme. La, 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 la. Hei. Å, dame, vil du kose med meg? Ja. Hæ? Hæ? Pinsvin? Hæ? Pinsvin? Hæ? Jeg har ikke gjort noen ting, ja. Ko-ko-ko. Ko-ko. Hei. Her er jeg. Åh, kose. Hei, hva er dette for noe tull, da? Vi er kirsebær. Gå ikke med stygge bær. Ja, det er meg. Jeg er egyptisk. Jeg er plankton. Jeg tar fjordkraftkortet ditt. Det er gått ut på datum. Hæ? Stakken da? Ja, ja. Har du noen diamanter? Jeg har ikke diamanter, jeg. Da tar jeg lommeboka di. Hei! Kom hit inn på baska landveisrever. Oi, hva kaller du meg? Jeg er litt sterkere enn den lille småen. Nå tar jeg pannekakker i munnen. Oh. Ja, det var pannekakker. Hæ? Tok du pannekakkene dine da? Ja. Hei. Nå skal jeg prøve meg da. God morgen, alle sammen. God morgen, far og mor. God morgen, lille søster. God morgen. Hva er det du driver med? Jeg er suttig. Ja, men... Dingle, dingle, dingle. Jeg er fra Askim, jeg vil bade. Å, bade? Bade, bade. Da tar jeg med blomsten i bassenget. Det er ikke egentlig lov, altså, hvis du vet det. Tenk om badevakten blir... Nei, vet du hva? Blomster skal vi ikke ha her. Og du skal ikke tisse i bassenget. Jeg gjør det. Ikke lov. Ja, ja. Vi er litt redd bæsjene. Det er dik litt. Å ja. 3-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 
flyr jeg. Hei. Jeg har et sjeldent egg, ja. Håper ikke noen kommer og tar det. Hei, hva er det du driver med? Jeg tar egget ditt. Kom her, din eggtyv. Vil du ha kaffe i fanget? Au! Jeg tenner kaffe, ikke lov å ha kaffe i fanget på folket. Jeg er syk. Utsjo! Å nei, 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 gå vekk, ditt suppe. Utsjo!